Kort sagt, jeg lagde en tegneserie. Jeg tegnet artige figurer, jeg liker dem ikke, jeg justerer dem. Jeg tegner meg selv, jeg liker meg ikke, jeg justerer meg. Jeg ser på nesa mi, jeg justerer den. Jeg ser på håret mitt, jeg justerer det. Jeg ser på hendene mine. Et øyeblikk. Jeg ser rundt meg, jeg ser artige figurer. Jeg ser på himmelen, jeg ser skjermen min. Jeg ser på hendene mine, jeg ser på skjermen min. Jeg ser på hendene mine, jeg ser på skjermen min. Jeg ser på hendene mine, jeg ser på skjermen min. Så... Når jeg vasker hendene mine nå, så forsvinner de. Og jeg må tegne dem på igjen med en datapenn. Når jeg løfter noe, går det opp med at ting vi har holdt oppe med en tråd. Når jeg er sammen med venner og vi snakker sammen, hvis jeg sier noe alvorlig, så ler han. Hvis jeg sier noe morsomt, så sier han, du er ikke morsom. Kort sagt, jeg falt inn i en tegneserie. Been there, done that. Come on, come on, virke!